Hvordan opplevde du 22. juli i New York? Det var en veldig spesiell opplevelse. Vi fikk veldig mange besøkende på sommerfestivalen i New York kort tid etter det skjedde. Det var folk som kom som kanskje ikke hadde vært der før, eller som ikke hadde vært der på mange, mange år. Kom til oss fordi at de søkte andre nordmenn og tenkte å bearbeide inntrykkene. Og de fikk en veldig, veldig økt oppmøte på kirka. I tillegg til det, så fikk vi også veldig mye kondolanser og reaksjoner støttet fra naboer, andre kirkesamfunn i New York og ja, generelt fra den amerikanske befolkningen. Du fikk jo også en del henvendelser fra mediene. Hvordan var det? Det var litt utfordrende innimellom, fordi det var mange henvendelser, og de amerikanske mediene hadde en litt annen agenda enn de norske mediene. De norske mediene synes det var greit å forholde meg til, for da snakket jeg på en måte om en representant for Sjømannskirken. Men de amerikanske mediene var jo ikke interessert i det. De var interessert i meg som nordmann. Da synes jeg det var vanskelig å balansere mellom det å være personlig, og det å uttale seg for NRK og Sjømannskirken. På mange måter så følte jeg at jeg også ble litt ufrivillig, jeg måtte snakke på vegne av norske folk og til de amerikanske mediene, og det synes jeg var et veldig stort ansvar for det. Var det noen spørsmål som overrasket deg? Det var ja, det som overrasket meg litt var at det var to spørsmål som gikk igjen hos alle de utlandske journalisterne. Det var for det første om det stemte at det bare var, at det var 21 års maksstraff i Norge, og det andre var om jeg personlig, om jeg var imot dødsstraff. Nå har du fått dette noe på avstand, men når du ser tilbake på det, hvordan var det å på en måte være vekke ifra hjemlandet under en sånn hendelse? Det var både litt godt og litt vanskelig, kan jeg si. Altså, det var jo rett før jeg skulle reise hjem på ferie selv, og jeg kjente jo litt på følelsen av at har jeg virkelig lyst til å reise hjem til dette landet, med alt det som har skjedd. Det å glede seg til å reise hjem til Norge i ferie, det fikk en kraftig demping etter det som skjedde. Men så var det godt å være der som sjømannskirke og vite at de var viktige for de nordmennene som var der. De ble veldig viktige for veldig mange, og det ga jo på en måte forsterkende mening til det vi holdt på med, den jobben vi gjør den. Så, og det var godt å se den omsorgen som amerikanerne ga oss. Og New York er spesielt, fordi at de har jo virkelig kjent til toppen fra terrorangrepet. Og visste hva de snakket om når de sa at de forstår hvordan de har det. Og vi opplevde også faktisk at en del nordmenn var i New York under 11. september stått igjen litt i samme følelsene som de hadde da, ble på en måte påminnt om både det som skjedde da, og det forsterket følelsene og reaksjonene på det som skjedde 22. juli.